Nå kjører vi! Reisevlogg, let's go! For å si det sånn, når den klokka ringer, så spretter jeg opp med en jungelkatt. Og bare for å legge den død, så faen meg aldri hadde en så dårlig hair day, tror jeg. Faktisk, helvete. Rett på T-banen, rett til flyplassen, München, let's go! Noe sånt. Jordeska. Jeg får bare ligge her. 2 minutter til T-banen går. Kommer aldri til å rekke her, men jeg prøver. Skal vi klare det da? Kom mot T-banen. Døra gikk igjen. Jeg bare heiv meg inn i døra. Så det er liksom bare testen. Satt fast. Og så åpnet han seg en ekstra tur. Men clutch of the year. Han er på tur. För livsstil, gett smuk som i Sissi. De vill ha mig i mitt i, men att det är expressen. Inget som var viktigt för alla. Ganska perfect timing, 3 minuter free-tog i går. And there it comes. Av Fredrik Gardermoen. Brinner dig som sticky, icke min vän. Andre han i pipi, han klarar ju sig själv. Jag har aldrig varit. Har du sett dig in i vad som trängs att resa dit? Ja. Och det är? Munding, antibak och hostad. Covid-19-test. Hä? Ja, en vanlig bag och en kibag. Tusen takk, han finner deg videre. Da er jeg straight to the lounge. Håper virkelig den jobben, ass. Da blir så bakspill. Jeg tror vi er stengt nå. Helvete. Jeg er jo på en totalt bakspill. Det er jo bare å gratulere, egentlig. Dropper å spise frokost. Satser på loungen. Den er stengt. Hallo. For å si det sånn, den loungen er stengt. Ja, jeg hadde litt på følelse av den, jeg bare håpet, så jeg gikk det. Ja. Ja, ja. Nå rekker jeg meg. Baggers med egg, gotta have that. Og en ung, liten indigo. Ja, nå ser jeg Birk seg borte der. Skal jeg da finne frem, da. Gang. Takk. Det er en kjempe jeg sikkert jeg aldri har faktisk. Helt ærlig, nesten størrelse på PJ, altså. Den PJ'en jeg fløyte i Milano Fashion Week forrige uke, den var cirka på den størrelsen her, altså. Nei, ja. Hvis det skulle være tystig, ja. Hvis det skulle være kyss. Kom søk med lyst på dikken som gav henne en kyss. Jeg har typ en filter jeg mekker på en kurs. Jeg vil ikke ha en gun i min hand. Men jeg må se dubla magen og åke snabbt fram. Øga for øga, tann for tann. Livet er ghetto til knas, det er sant. Jeg og min broder, vi måste holde band. Så jeg satt i min mode, jeg måste være mann. Preka så aldri. Vi er fremme i begynnelsen da. Litt rainy condition. Yeah. Akkurat tatt meg en fish her, og nå griner jeg. Satan. Jeg er litt for hyggelig. We in Germany! Germany! München Airport. Se på våre menn da, vi er tilbake i utlandet. Ganske syk feeling. Første gang jeg har vært i utlandet på lenge, altså. Yes, sir. Crazy lit shit. Gonna happen. Ja, det handler om å dodge covid-19. Alla på det her. Ja, jeg er keen på å kaste ut på baggen og prøve noe nye treks. Det blir bra, vi skal få bagjump i 2 dager. Så det blir ganske keksende. Yes. Men først en roadtrip på typ 2,5. 2,5-3. Pick up from back on. This big airport, München. Nå skal vi plukke opp leiebilene. Og så en liten 2 timer kjøretur til Bangor Park. Let's go. Åh, det er kjegget.
Vi ser folkens, da har vi akkurat funnet leiebil. Med nummeren Birk skal kjøre en bil opp til Bangor Park, som skal være i 2-3 dager. Og øve oss på litt triks på airbag. Aldri prøvd det før, så det blir en kul erfaring. Og kanskje få prøvd noen triks. Sticky, ikke min venn. Aldri han i pipi, han klarer å gjøre seg selv. Jeg har aldri vært fittig, men det kan ta det hjem. Vila i frid, alle bød å omkomme. Full frustrerad, handen på kolven. Alle liker nå til støden kommer. Han kommer til Østerrike, vi skal få gjøre sånn mat. Må en liten sånn bensinstasjon, det ser ut som han bare har sprit. Men det er ikke det vi skal ha. Apropos sprit. Herlig. Minste sjappa i Østerrike, jo. Ja, det her er... Det er euro, ass. Euro. Jærskelig euro her. Æsj, euro da. Fuck de greia jeg har, da. Hold. We arrived at Bangor Park. Mongolsk okse der borte. Ja, eller mongolsk fjellgeit, tror jeg, faktisk. Jeg tror det er limited edition, det er bare... Det finnes bare 50 sånne i verden. Jeg tror de sa at det var ski realm. Downstairs. Ja, liksom her nede, liksom. Ja. Jeg tror det er marmor, ass. De trappene. Det er vel ekte marmor, tror jeg. Skal jeg show you? This is ski room. In second entrance. These things you can put on the fusion. You don't have to bring to apartment. Here I ski, for example. Yes. I'm coming here from the American States. Thank you. Kjempebra skuespill. Kjempebra. Men ta her. Ok. Ja, det er jo... Det er ganske smidt, det er samme for meg, egentlig. Ja, det er nice. Det er jo en dobbelt bunker her. Og så en sånn bunker der. Fikk det, da. Ja. Herlig! Jeg er kekset. Det er en østblokkløsning, altså. Østblokkløsning. Ja, det blir bra. For 3 dager, eller 4. Da klokka 10. Gutta er klar for Bangor Park i morgen. Skjønner det blir ganske sjukt. Vi er faktisk litt tidlig på å legge oss. Er du klar for i morgen? Ja, bro. Det blir skitbra, ass. Ja, det blir bra. Så tror jeg egentlig bare kan snakkes i morgen tidlig, og så skal vi sove godt. Og tenke på litt tjukke triks. Det tror jeg også, ass. Herlig! Bag jump. Gutta på nikke 3 minutter drive til bag jumpen, så det blir bra. Birkestokka. Deilig når du har liksom, liten sånn kort lue, fått noen sånne friske greier, altså bare få jassa ut de der ørene for jævlig. Fy faen. Det er jo så bloddoping. Skal vi kjøre krasselaps opp også? Ja, faen meg juks, vet. Jeg måtte å kalle allerede. Fuck det her, ass. Våre menn. Jeg lommer, jeg er Lars Månsen sitter. Krasselaps opp. Skal jeg si en avatar? Jeg vet det. Når du skjever hendene uansett, så skjer det som en avatar. Feitende koffer. Plastikk på hansk. Kanskje en av sykeste bagene i verden. Gleder meg. Se på, gutta, da. Det var jeg ganske stokket på å få prøve det. Nei, det er faktisk ikke så bra at du driver rekorder at jeg ser ut som en liten kid som er så stokket på et bag. Men sånn har det blitt nå. Bag er lov, og bag er inn, og alle hitter bag, så da må man hitte bag. Det som er greit er at du kan prøve på akkurat den triksene du kommer på, og så er det ikke så høy risiko, liksom. Det er det. Det er litt juks, men sånn er det. Det er bil. Sykt. Det var ikke sagt noe. Yes, sir. Fuck it, man! Og der er det mye fart. Der er det jævlig mye fart. Det var så proper da. Nå blir han av. Da har jeg bagga i en time cirka. Jobbet litt på W14. Takk litt på bagget. Hvis ikke vi har en varmestue her, så blir det jævla case, tror jeg. Så er det fare for at det blir litt sånn forkjølelse. Det er ikke varmt. Jeg regner bort. Prekast aldri. Om det finnes vis, jeg forlorer mine para. Tenk på en kvist, dine panne sayonara. Logger ikke ut, for oss alle vi klarer. Andre grupper med mig, vänner alle håller. Och alla har fastnat som amfetamin. Och ena bara letar, de vill sätta dit. Snart att plantera, ljuger med beviser. Låt oss bara leva, lämna mitt liv. Bästa betyg, hatar min hud. Lovetyg, varje dag är ny. Linka perud, shoutout hjälpå. 16 fula, 1-6-4. Vad är det här för livsstil? Gött smak som i CC, de vill ha mig.
mig mitt i min natt i expressen. Inget som var viktig för att kalla mig i pressen. Pulla med en sticky för honom att hålla käften. Gå och fråga Blizzy, jag hatar och vad känner. Bränner dig som sticky, icke min vän. Andre han i pipi, han klarar ju sig själv. Jag har aldrig varit fitti, men du kan tagga hem.